Hei og velkommen til en nok gang en ny Clash Royale video. Jeg tester jo dekk som vanlig, og denne gangen så tester jeg dekket i Plays YouTube norsk kanal. Og dekket jeg bruker, det er altså så mye som Hex, Barbarer, Musketer, eller Musketerer, Ildkule, Nissetønny, Valkyrien, Prins og Skelett Army. Så la oss hoppe inn i denne kampen her. Vi begynner med lykke til. Skal vi se her. Ok. Jeg er litt usikker hva jeg skal starte med her. Vi bare kjører opp Valkyrie på venstre side. Og så ser vi hva denne personen kommer til å gjøre. For jeg er litt usikker. Vurderer å sette en musketer bak. Jeg tror vi gjør det. Yes, da kom så klart det. Ok, spidnisser. Hva er det han kommer til å gjøre nå? Det er spørsmålet. Vi ser. Setter en på hver side. Hva han... Ok. Han setter en sånn ut, ja. Det tårnet på høyre side gikk nesten ned. Vi kan egentlig like godt bare bruke heksen. Nå kommer sikkert heksen dø, brunnen av den bomben der. Sånn, ja. Så vi sparer opp enda mer point for å se hva han kommer til å gjøre nå. Jeg er litt usikker. Han kjører en... Åh, han kjøper mirror. Ok. Det er lov. Slik. Da kommer så klart vilsvin-greier. Se. Vi gjør sånn. Går de ned. Med en valkyrie i midten, ja, det er ganske greit. Vi kjører nissetønne på høyre side. Ja, nesten nede. Det er ett tårn der. Du kan egentlig bare rushe den med... Skal vi se. Nei, prinsen kommer aldri fram. Skal vi se. Jeg må bare drive og tenke litt her, fordi vi må helst ikke få ned den der. Sånn. Tror han kanskje får ned det tårnet. Ja. Han kjører all in. Baby Dragon, skal vi se om vi gjør, oi. Vi bare gjør sånn, og slik. Skjønner ikke helt hva han driver med. Vi tar det bare og prøver å defende alt vi kan så godt vi kan. Så har vi vunnet kampen egentlig veldig greit. Han har skjønt at vi har vunnet kampen. Så det gikk jo greit. Ta-da! Jeg tenkte å prøve et annet dekk etter her. Denne dekket her var... Jeg synes var vanskelig, men... Det funket. Det er mye lettere dette dekket enn de andre dekkene jeg har prøvd da. Da er jeg tilbake igjen, og neste dekk som jeg prøver ut nå er altså PlayStation Nerd sin dekk. Det består av så mye som kjempe, heks, spydnisser, lakær, bommetårn, nissetønner, piler og villsvinrytter. Så la oss teste det ut. Vi spiller nok en gang mot, vi spiller mot en sånn en. Det er like grid jeg folk har, fordi jeg er så sinnssykt gode. Så jeg tenker at vi egentlig begynner med venstre side med heks. Vi bare setter heksen nærme der. Så setter vi spydnisser bak. Ok. Vi setter ut da så klart tårnet. Da vil vi se. Kom igjen, Valkyrie. Han kjører damage boost, faktisk. Jeg ser ikke helt hva han tenker på. Han får ned tårnet mitt nå sinnssykt bra, da. Vi får se hva han gjør nå.
tenker at vi prøver å kjøre en slik med en slik. Skal vi se. Kommer nissetønner. Han får tårnet mitt ned. Akkurat ikke. Dette kommer til å kanskje gå, dette kommer til å gå dårlig rundt her. Sånne japaner, de har ikke noe annet å gjøre. Det føles det som. De pleier å være så sinnssykt viktige. Og så er det så klart jeg er veldig dårlig. Men det er greit nok det. Ok, han treffer jo på alt han der. Skal vi se. Må bare tenke på han. Han har sikkert Tesla. Jeg vedder på at han Tesla. Vi ser. Kom igjen, setter Tesla nå. Der kom Teslaen. Det var det jeg regnet med. Han og de der spydnissene er skikkelig irriterende. Der kom kjempen. Nå kjører han all in. Jeg gjør alt for å, og vi har 40 sekunder på oss cirka. Det er ikke så mye. Vi fikk ned tårnet, greit. Vi setter opp en kjempe på høyre side. Der kom Teslaen, ok. Tesla er virkelig irriterende. Vi kjører bommetårn. Nå kommer han til å så bare får ned den så fort som mulig. Setter vi bare også ut kjempen. Kommer Tesla så klart. Vi kjører nissetønne. Villsvinritter. Skal vi se om vi klarer å få litt damage på den før den dør. Kjempe. Kommer nissetønner, så klart. Og må jeg egentlig bare kjøre all in her. Nei. Jo da. Greit nok. Vi prøver å holde den her så godt vi klarer. Der kom så klart kjempen. Vi se. Han kjører speed damage. Greit nok det. Nå ser vi om vi klarer å... Blir det uavgjort? Kampen er slutt. Det blir uavgjort. Ja, nesten. Nesten. Uavgjort. Bra spilt. Ja, det gikk jo greit. Jeg kanskje holdt på å tape for jeg dreit meg ut. Men sånn er det. Uansett, jeg håper dere likte denne videoen. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen, eller hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet til neste dekk. Og hvis du ikke abonnerer, så kan du gjøre det, fordi da kan du bli en del av linselusene. Nå begynner vi å få en del linseluser. Jeg er snart på 2000, så det er et fantastisk tall. Eller jeg er på snart 1500, men altså 510 så blir det 2000. Det går som bare det. Uansett, ha en fantastisk fin dag. Ha det bra.